Oi, oi, oi. Der kommer toget, dere. Ja, nå må jeg ut og ta imot. Ja, ja. Lykke til, da, Tidemann. Lykke til. Vi krysser fingrene. Ja. Å, dere, er det ikke rart? Alle har liksom en som får en til å føle seg som barn igjen. Tanten til Tidemann, hun får ham alltid til å bli litt klossete. Fordi han er redd for ikke å få til det arbeidet sitt. Tante Klara er så mye eldre enn Tidemann, hun vet, så han vil så gjerne høre på henne og gjøre sånn som hun sier. Neimen. Ja, ja. Du får ha en god tur da, tante Klara. Ja, det var jo synd at du ikke rakk å komme innom da, men du skjønner at toget var så forsinket, så vi måtte bare sende deg av gårde. Ja, du vet, det er viktig at toget er i rute, tante Klara. Ja, ja. Ja, ja, neste gang så får du anledning til å prøve å gå i den nye trappen til Max også. Ja, ja, ja da. Han er så flink, den karen, så. Ha det!